Da er vi her i Trysil med DC All In-showet. Det er mye spennende som skjer her. Vi skal kjøre med rallybil. Det er alltid gøy å gjøre ting som ikke er helt standard, og det her er jo helt klart noe som er en guttedrøm, å få leke fritt rundt i en snowboardpark. Så surfe rundt på toppen av boksene her med en rallybil, det er utrolig gøy. DC All In har vært et helt rått arrangement. Du får lov til å skate, surfe og kjøre snowboard på en weekend. Det er sånn du kun får lov til å gjøre i California, eller har muligheten til. Så å få gjort det på høyfjellssted som Trysil, det var kjempegøy. Vi fikk et fint svev, ikke så langt som vi hadde håpet på, men dessverre så fikk vi noen småproblemer med girskiften på bilen, så jeg kunne ikke prøve igjen. Og det er forferdelig synd, for det er ikke mange meterne til vi skulle før det har blitt helt verst, men det var en stor opplevelse og utrolig gøy å være her og få leke rundt i alpinanlegget på Trysil. Det er en stor drøm, og jeg har storkoset meg, så helt fantastisk har det vært.